Her som jeg er nå, så er jeg et halvandet til 2 kilometer fra vei som ikke er særlig trafikert. Og jeg nyter denne form for stillhet. Prater ofte om det, kanskje til kjedsomlighet for noen. Men det er godt. Jeg er veldig glad i å høre på musikk, og det gjør jeg mye. Men ikke når jeg er ute sånn her. Kun lydene fra naturen. Og bålet som knitrer da. Det eneste jeg har hørt her, det er flyene i går kveld som vi gikk. Og nå, en ravn som fløy rett over her. Og jeg hører kråka borti her av og til. Og det er godt. Det er veldig godt, synes jeg i hvert fall. Det er ganske vindstille når røyken fra bålet siger sakte av gårde. Jeg ser myra i bakgrunnen der, den er helt røyklagt. Det var ganske artig med den der fuglen, fordi at jeg har suttet og speidet etter den lenge, men jeg har bare sett den i mellom trærne som langt borte. Og så setter jeg og kamera til og stiller fokus på det døde treet der, og akkurat fått stilt inn, så kommer fuglen og setter seg der. Og det var litt flaks det. Takk for følget. Nå er det kveld her.